Ja. Og hva syns de om FSV, formann i Fremskrittspartiet, Jan Simonsen? SV? Ja. Det ingen kommentar. Hva synes du om Folkeaksjonen for fri radio? Begge positivt. På hvilken måte? Som arbeider for demokratiet, for menneskerettighetene. Det er like selvsagt av fri radio, som bare fri presse i demokratiet. Hva er det Fremskrittspartiet går inn for? Det gjelder akkurat radio og høre bensinprisene nå. Det er ikke litt synd at bensinen skal være så dyr i Norge her som har olje selv. Det går ikke an å subsidiere bensinprisen på en måte så det kan bli billigere for folk. Kjøre bil, for eksempel. Jeg vil ikke godta at det er snakk om subsidiering. Det er snakk om å redusere avgiftene. Subsidiering er jo hvis du har reelle priser, og så prøver å få disse enda lavere med offentlig og skyte offentlig midler. Men dette er rett og slett snakk om at staten skal ta litt mindre fra oss og kjøre bil. Hvor skal de ta skatteinntektene? Hvor skal de betale inntekter fra hvis de ikke skal gjøre bensinprisen? Nå får staten faktisk 3 ganger så mye fra nordsjøoljen som hele inntektsskatten. Og da er det ganske utrolig at de ikke har klart å bruke noe av dette til å redusere skatter og avgifter. Med å redusere sine egne utgifter. Dere snakker så mye om byråkratiet som skal seres ned på. Hva er dere tenker på da når dere sier det? Vi må forenkle lovverket og gjøre det enklere for folk å være menneske. Og hvis du kan forenkle lovverket, så vil det også være unødvendig å ha så mange offentlige ansatte for å passe på oss. Der kan det spares ganske betydelige beløp. Rett og slett på å få folk over fra uproduktivt arbeid i det offentlige til produktivt arbeid i det frie næringslivet.
Hei, jenta, jeg kom inn igjen, da får du deg, endrer det veldig morgen. Denne her teipen her skal vises på vårt ja. Møte den 8. april. Ja, har du noe å si til de som nå står og ser på denne teipen? Jeg antar at de kom for å være med i kampen for, mot NRK-monopolet, og dermed for å fremme demokratiet. Jeg vil anbefale de å delta aktivt og gjøre en innsats for å få et friere land, for å få en fri kringkast. Denne saken her burde jo i grunnen være en tverrpolitisk sak, men tror du det kan bli det noen gang, siden vi går imot staten sin monopol? Det tror jeg ikke, for det vært for mange politikere som ønsker å dirigere og bestemme over oss, og som ønsker å bestemme hva som er godt for oss å se og høre, og hva som ikke er godt for oss å se og høre. Derfor jeg redd for at politikere vil holde på. Ja, altså nå... Det er en del av de som er kamera. Altså, nå blir det jo stortingsvalg til høsten, og tror du at den sosialistiske leren får særlig mye støtte når de går mot den opphevingen av monopolet? Nei, jeg føler meg helt sikker på at det blir en borgerlig flertall, at vi får en borgerlig regjering, og at i alle fall det betyr en viss oppmykning av denne kongen. Men hvor langt de andre borgerlige partiene vil gå, det er jo vanskelig å si. Kommer Fremskrittspartiet til sanke stemmer i valgkampen med å gå inn for å oppheve seg kongressen monopolet? Det er godt mulig, men det er jo ikke derfor vi går inn for å oppheve monopolet. Ikke for å stemme, men for det vi mener at det er en del av demokratiet at staten ikke har behov på å trenger seg. Det er skott der, folkens! Velge! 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 Leif! Vi har humor i... Har vi filmet en Espen? Ja, det var det.